Hei, Henrik fra Skigo TV her. Skigos Softglide har et temperaturspenn fra 0 grader og pluss til 15. Det som er bra med denne glideren her, er at den er bra til å rengjøre skiene dine med etter du har vært på en skitur, og det har vært varmt før, og også snøen har vært skitten. Den er også veldig bra å bruke som en ren metningsglider. Det som også er bra med denne gliden her, er også å sette inn skiene dine etter sesongslutt, sånn at de er klare til neste sesong.